Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er vi her med kjøkkendingser video nummer 3. Vi skal teste en haug med nye kjøkkendingser, så vi bare setter i gang. Alle de her er kjøpt på eBay, så det er litt sånn variert pakning og instrukser med. Så jeg begynner med en vi har fått instruksene på, ja. Og det er en, ja, As Seen on TV. Og det er egentlig det det står. Han har ikke noen navn eller noen ting. Men det er da instrukser på baksiden, så det er i hvert fall noe. Som dere ser da på baksiden her, så skal det her lage en agurkspiral, eller hva jeg skal kalle det. Og så vidt jeg har skjønt ut fra denne veldig dårlige forklaringen, og hva jeg ser på selve kjøkkendingsen, så tror jeg nå bare skal stikke den inn her, og så begynne å skru eller noe. Vi prøver det. Det kan se ut som det her er riktig. Og vi skruer. Hvorfor dere skal trenge det her, det vet jeg ikke, men det er jo liksom bare for moros skyld, da. Ja, det ble jo veldig tynne skiver. Jeg vet ikke om jeg kan prøve å vinkle den litt annerledes, sånn at det blir litt tjukkere skiver. For hvis jeg holder den litt skjevt nå, så får jeg i hvert fall litt... Altså... Jeg har fått et tips fra Guru om at jeg må prøve å døtte hardere, så da gjør vi det. Men dette virker som en veldig tungvind måte å... Kan vi se? Nå kan det hende det går her. Du må virkelig trykke den inn for at han ikke skal bli ødelagt. Så da har vi en agurk. Pen og pyntelig, som vi kan legge på et fat eller noe sånt nå. Bortsett fra det så vet jeg ikke hvorfor man skulle trenge det her. Neste er de ringene her, og jeg skal innrømme det at når de kom sånn her i posten, ikke noe mer, det følte ikke med noe bruksanvisning eller noen ting, så jeg måtte faktisk slå opp på telefonen min og sjekke hva det var jeg hadde kjøpt, for at jeg skjønte ikke hva det her var. Og jeg synes det er litt synd at jeg gidder å følge med noe bruksanvisning, altså når man vet hva det er, så er det jo sikkert lett nok det, men altså... Det tar sånn cirka 2-3 uker før vi får det i posten. Man glemmer sånne ting innen det, men vi skal i hvert fall nå prøve dem. Da har vi tatt fram en appelsin og da en sånn ring. Dette er da noe som skal liksom skjære opp skallet på appelsinen, for tydeligvis det er vanskelig å få til selv. Altså, man kan jo bare holde den sånn og så skjære, men det er vel da meningen at man skal på en måte sette den på sånn, og så trykke den inn, og så... Dra den rundt. Ok, jeg skal innrømme at dette her var fryktelig enkelt. Så kan man kanskje da ta den veien her også. Ok, jeg skal innrømme at de her var faktisk litt kjekke da. Skal vi se. Om man får av... Om det har gått... Jeg vet ikke om det har gått helt igjennom. Jeg har det. Så da får man jo i hvert fall bindt sånn at det er lett å skrelle appelsinen. Så akkurat de her synes jeg faktisk var litt sånn finurlige og kjekke å ha. Neste er første av to gullerot-dingser vi skal prøve. Denne kom faktisk i en eske med instrukser. Det står litt informasjon på baksiden her. Det er for Easy Cutting Decorative Flowers. Så dette skal da lage, hva heter det, gullerot blomster. Kjapt og enkelt står det her. Det spørs jo da. Vi åpner og ser, men i hvert fall så kommer det en ganske grei pakning da, selv om pakningen ser ut som man har vært gjennom en orkan, men... Ja, hva skal man si? Ro i salen! Men det kommer da med to forskjellige sider. Du har en side her som er slett, og så er det en side her som er ruglete. Så vi får jo prøve begge sidene. Da har vi sett litt nærmere på esken og funnet ut at det her er et to-steps-dings, for å kalle det det. Den her skal nå brukes til å raspe opp gullerota, sånn at du får de taggete sidene til når du skal lage blomstene. Så da skal vi egentlig bare gå løs på... Jaha. Jeg vet ikke det. Igjen så må vi presse litt hardt når vi gjør dette her. Pass på fingrene deres, sier jeg bare. Og så... Skrapen nedover gullerota. Dette var ikke det beste i verden, folkens. Putter vi den inn der, og så begynner vi å skrelle. Altså... Så datt... Gullerot! Det er dårlig kvalitet på gullerotene, tydeligvis.
Altså foreløpig er det her det jeg har fått til. Nå skal vi prøve litt til da. Kanskje jeg skal prøve å bare ha den med den spissen, skal vi se. Ok. Vi gir oss ikke med det første. Men altså, han blir jo ikke i sånn blomsterform, sånn som de skulle ha det til på esken. Men esken ljuger, folkens. Sånn. Og så egentlig så skal jo den lande i den blomsten, da, men da får vi lage den selv. Så vi snurrer rundt. Altså, ja, men hvorfor er mitt spørsmål. Altså, det her må nesten dere fortelle meg hva dere syns. Syns dere det her var en vellykka kjøkkendings, eller er det totalt ubrukelig? Kommenter meningen deres under, for at jeg merker at her er jeg litt sånn, jeg er dratt mot ubrukelig, men si meg meningen deres. Neste gulrot kjøkkendings er den her. Igjen, litt sånn dårlig pakning. Det kommer bare i en vanlig plastikk wrap, holdt jeg på å si. Ikke noen instrukser eller noen ting. Det eneste jeg vet er at den er lagd i Kina. Det kommer ikke liksom noe om hva det er eller noen ting. Så igjen, akkurat den her skjønte jeg at hva det skulle være til da, for jeg så at det var til å skrelle noe. Ikke til å skrelle noe, men at det er på en måte en sånn spisser sånn som forrige vi hadde. Igjen har jeg tatt fram gullerota. Det kan se ut som egentlig det er meningen at det skal være litt større. Lurer på om jeg skal prøve å snu gullerota. Ser vi om det funker. Og så må jeg legge den da inntil kanten her. Det går ikke, vi må ta den tynne. Så vi legger den inntil kanten, og så begynner vi å spisse. Igjen, jeg er ikke helt sikker på hva den her skal gjøre, unntakt å... Altså, midten av gullerota blir sjelden med på disse spissere tingene. Se her, her får vi jo egentlig, se her. Her får vi blomster som jeg synes var fine. Den står til og med av seg selv. Den blir tjukkere og finere. Ikke alle da, men det tror jeg kanskje er mer min ferdighet enn verktøyets skyld. Success, people! Unntatt at... Den skal ikke være med, men... Se så fin blomst da! Igjen, jeg vet ikke helt om jeg synes det her er nødvendig å ha. Men hvis jeg skal dømme disse to siste nå mot hverandre, så vil jeg jo absolutt anbefale denne i stedet for den forrige. For her, for det første så fikk du tjukkere skiver, så det ser litt mer ut som blomster, og de holder seg litt bedre. Så på den måten så var jo dette her en suksess. Men hvis ikke du er veldig, liksom trenger grønnsaksblomster veldig ofte, så vet jeg ikke helt om dette her er noe som har. Neste siste tingen er noe en av dere anbefalte oss å teste, og selvfølgelig så måtte vi da rett på eBay og finne den. Og det er den her. Det er sitronsprutedings. Jeg burde virkelig blitt sånn produktnavngiver, merker jeg. Den kom sånn her. Ikke plastikk eller noen ting, så jeg har vasket den, og akkurat den her skjønner jeg faktisk hva jeg skal gjøre uten noe hjelp fra noe bruksanvisning. Så vi bare setter i gang. Vi har en sitron, og så kutter vi av toppen, og så skal vi da skru denne her ned i sitronen. Ja, du får jo nok sitronsaft bare å skru den her da, så... Sånn. Jeg har lagt ned et papir for å bare sjekke om vi da får det til. Det funker! Oh my god! Nå var det kult! Ja, jeg trodde ikke det her kom til å funke! Det her var megakult! At det her funket! Skal... Ja, men da, den her skal rett i skuffen, og den her var jo helt genial, for eksempel hvis du skal fisk til middag, for eksempel, så er jo den her veldig fin å bare spraye over, eller salat, hvis du har lyst ikke skal ha dressing på.
Genialt, genialt, genialt. Beste hittil i den videoen her. Dagens siste kjøkkendings er den her. Det er en sånn eggseparator-ting. Dere vet at vi har testet noe lignende før, som har vært egentlig ganske geniale, som vi liker veldig godt, og som vi har i skuffen og vi bruker. Men når jeg så den her, så tenkte jeg, ja, vi må teste alt som finnes. Altså, vi har blitt så glad i å lage de videoene her, og sånn som vi har skjønt, så synes dere det er veldig gøy å se på dem også. Så vi håper at vi skal få tak i mange flere kjøkkendingser som vi kan prøve. Kanskje vi finner noen litt større kjøkkendingser etter hvert også. Kjøkkendingser må ikke være små. Det har vi lært. Så da skal vi begynne å teste den her. Igjen så kommer den ikke med noen bruksanvisning eller noe mer enn bare plastikk rundt seg, men igjen, jeg tror jeg skal klare det. Den skal da ligge, skal vi se, jeg tror jeg må, han skal ligge sånn over en bolle, så må vi da ta egget, og så skal den slippes oppi der. Og så skal det tydeligvis ikke renne ut av seg selv, da, så det kan hende jeg må shake it, shake it. I like to move it, move it. Jeg skjønner poenget. Men jeg hadde vært ferdig for lenge siden hadde jeg brukt den andre vi hadde. Fordi at dette tar jo lang tid, men du kan ikke si at han ikke fungerte. Det kan han ikke. Men det finnes mange enklere måter å gjøre det her på, føler i hvert fall jeg. Men den funker. Så ja. Fortsett å sende oss linker eller navn eller hva det nå måtte være, sånn at vi kan finne flere av disse kjøkkendingsene. Som dere vet, så er disse videoene her inspirert av My Virgin Kitchen. Vi har linket kanalen hans under, for det er der vi har fått ideen, for vi synes hans Kitchen Gadget prøvevideoer er så geniale. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!